nord og sør, fra øst og vest, fra hele Norges land kommer 8000 speidere til Norsk Speiderguttforbunds vikingleir på Nesjær i Brunlanes, denne leiren som guttene har gledet seg til og forberedt i lange tider. Endelig er dagen kommet da de kan ta sekken på ryggen og sette kursen mot Stavern. Noen kommer til fots, andre kommer i busser, med tog eller båt, og atter andre bruker sykkel. Straks guttene kommer frem til sine leirplasser, setter de i gang med å reise telt og innrede områder hvor de skal bo i 7 glade døgn. Til åpningsdagen ankommer speidersjefen og oberst Wilson i helikopter. De blir, som seg hører bør, mottatt av barske vikinger med bærestoler. De blir båret frem på sterke rygger under vill jubel fra alle de tusener som kanter løypa. Alle er i feststemning, fra veteranene som har vært med siden starten i 1911, til den yngste speidergutt som er på leir for første gang. Norges venn, oberst Wilson, er en trofast gjest ved alle store norske speiderarrangement. Musikken blir besørget av landsleirorkestret som blir ledet av Johannes Hindar. Og så skjer det noe uventet. På et gitt signal dukker en flaggborg på 600 flagg opp over åskanten. Etter noen minutter er hele oppstillingsplassen omgitt av de norske farvene. Leiren er åpnet. Etter at en speidergutt har lest prologen, ønsker ordføreren i Brunlanes, Carl Berug, deltakerne velkommen på vegne av kommunen og befolkningen. Deretter holder speidersjefen Bernhard Müller åpningstalen. Så hilser oberst Wilson fra det internasjonale byrået i Ottawa. Det stripete leirflagget skal veie dag og natt så lenge leiren varer. Etter at flagg og banner er heist, defilerer guttene forbi hovedtribunen. Finnenes kontingent kommer først, skarpt forfulgt av de tallmessig overlegne nordmenn. Gamle Kara, Lykken og Rasmussen er selvfølgelig til stede. Det er gutter fra Lindesnes til Varanger, fra Bergen til grensen i øst. Her kommer de tyske guttene. Danskene imponerer som sedvanlig ved sin stramme holdning og sine ferdigheter som trommeslagere. Så underlig det en kan høres, finner skottene seg i å marsjere uten sekkepipelåt. Fra oppstillingsplassen marsjerer troppene til sine respektive leirområder. Første Arendal markerer at den er landets eldste tropp. Uten veiviser ville det ikke vært så lett å finne frem til Vingolf, Breidablikk, Trymheim og alle de andre under. Nå ja, er det utlendingen en vil besøke, kan en jo til nød orientere etter flaggene. Denne vippebroen vil kanskje enkelte kjenne igjen fra et av Van Goghs malerier. Den danner inngangen til hollendernes leir. Hollenderne oppvarter også med en vaskeekte treskodans. Det er ikke så lett å overvinne tyngdekraften med tresko på beina, og dette med den flyvende hollender er sannsynligvis løgn. Men dansen vekker stor lykke den, enda vi ikke får se noen virkelige hallingkast. Og etter at hollenderne har vært frem på, kan jo ikke skottene ry seg.
Skottene er litt synlige i terrenget, og brevikingene gjemmer seg ikke egentlig bort de heller. Guttene har i det hele tatt gjort seg umak med sine leirområder og laget flotte portaler. I spesielle tilfeller kan selv utpregete nyttegjenstander brukes til dørskilt, men de fleste har holdt seg til den oppsatte rammen, nemlig vikingtiden. De som bodde i underleir 3 eller 4 vil sikkert kjenne seg igjen her. Og her er underleirene 5 og 6. Det er i alt 8 underleirer. Hver av dem har sin egen ledelse og danner en enhet med lokalt selvstyr. Hele leiren brer seg utover eiendommen Bøvre og dekker et område på 300 mål. Bare det å skaffe mat til så mange munner setter intendanturen på en hard prøve. I løpet av den uken leiren varer, greier guttene å kjøre i seg 44 000 liter melk, 43 000 brød og 18 tonn poteter. Underleir 1 og 2 ligger nærmest sjø. I bakgrunnen skimter vi oppstillingsplassen hvor de store fellesarrangementene finner sted. Vikingenes fargeglede er tydeligvis gått i arv til de senere generasjoner. Godt og vel 2000 telt har guttene slått opp. Utenlandske speidere er møtt opp fra de andre nordiske land, fra Holland, England, Tyskland, Østerrike, Schweiz, USA og til og med Libya er representert. For å vise den gemene hop hvor praktisk det er å kunne slå en knute, har en ordnet en utstilling av pionerarbeider, og som vi ser kan Vestfoldrovernes bro til og med brukes i praksis. En av de mange ting guttene får være med på er et patruljeløp med innlagte ferdighetsprøver. Denne patruljen er opptatt med å tegne skisser av de utstilte pionerarbeidene. Hovedveien, som går tvers gjennom leiren, er kantet med alle de 14 deltagende nasjoners flagg. Flere av troppene går virkelig inn for å gjøre noe ekstra ut av denne jubileumsleiren. Første Slemdal bygger maori-hytter som vekker berettiget oppsikt. Vi får også besøk av en kar som viser oss hvordan en hel okse skal stekes på spidd. At nevnte okse ikke er hel lenger når fotografen når frem til åstedet, tyder på at kokken kan sine saker. Kirkeklokken kaller til gudstjeneste. Det er biskop Skar som forretter, assistert av flere prester som er i leiren fordi de også er speiderledere. Mange av de 12 000 tilreisende som besøker leiren denne søndagen deltar i gudstjenesten. Dagen etter er det haik som står på programmet. Guttene tar sekkene på og begir seg ut på vandring. Noen tar buss eller tog et stykke, andre bruker apostlenes hester hele veien. I dag møter en speider hvor den går i hele Brunlanes og omegn, og til og med i Stavernes bypark. Sjøspeiderne har sin underleir ved Stavern, hvor de kapperor så blodet fra neglene springer. Speidersluppen, som er spesielt konstruert for sjøspeiderne, er en ideell treningsbåt. I Lea Moloen ligger to av sjøspeiderflåtens flaggskip, Teist, som tilhører første Snarøen, og første Sinsens båt. Speidersluppen er også en god seilbåt, både til regattabruk, som her, og til turseilas. Sjøspeidernes ombudsmann, Nico Meyer, overvåker operasjonene. Og mens landkrabbene haiker, drar sjøspeiderne på en 24 timers seilas langs kysten. For sikkerhets skyld har de med seg en motorbåt som eskorte, og her tar Bernt Einersen sin tørn ved roret. Minnehallen i Stavern er en av de severdigheter speiderne benytter anledningen til å besøke.
hit og til de andre Vestfoldbyene blir det arrangert rundreiser, og særlig de som er på disse kanter av landet for første gang griper denne fine sjansen til å få sett seg om. Hjemme i leiren blir det moro når vannledningen ryker, til stor glede både for kokabuene og for gutta som står i vannkø. Fullt så moro er det ikke å feie, men det må gjøres det også. Finalen i patruljekonkurransen blir imøtesett med stor spenning. Etter flere dagers hissig kamp møtes nå beste patrulje fra hver underleir til den avgjørende dyst hvor hvert sekund teller. Det blir også arrangert et mesterskap i volleyball. Etter mange spennende kamper går svenskene av med seieren. Etter alle disse anstrengelsene smaker det godt med et bad. Det er jo også en nyttig beskjeftigelse i å huske på å vaske seg bak ørene. Ellers er det nok å fordrive tiden med i en speideleir utenom det å koke havregrøt. Maten kan inntas på så mange forskjellige vis. Noen har innrettet seg riktig elegant med benker og bord, mens andre nøyer seg med mer primitive installasjoner. Selv om de små leirbålene kanskje er de hyggeligste, samles alle mer enn gjerne rundt de store på hovedleirbålplassen. Den som oftest er i ilden, er mannen som svinger opp med alt, generalsekretær Odd Hopp. Det er en egen festlig stemning når så mange gutter er samlet, med opptreden fra mange forskjellige tropper og land. Men dette eventyret har også en ende. Sent vil vi glemme det fyrverkeriet som avslutter jubileumsleiren. Et bølgende lyshav beveger seg fra bålplassen. Som ildfluer sprer tusenvis av fakler seg oppover i underleirene og forsvinner i natten. Jubileumsleiren 1960 er